Du hører «Hva skjedde med Tina?» fra Svarttrost. Dette den første av 6 episoder, og jeg heter Sindre Leganger. Den 23. september i år 2000 så forsvant Tina Jørgensen etter en lørdagskveld på byen. Hun var savnet i 5 uker, og politiet hadde flere teorier om hva som kunne ha skjedd. Hadde hun tatt sitt eget liv? Politiet trodde kanskje det, basert på en del mørke tekster de fant hjemme hos henne. Men da Tina Jørgensen ble funnet død flere mil fra hjemstedet, så startet politiet en intens jakt på gjerningspersonen. Og den jakta har vart i årevis, med massiv ressursbruk og en rykteflom uten like. Hvem kan ha drept Tina? Og var hun et tilfeldig offer? Kristin Vesterheim forteller historien. Det er vel kanskje den ekle følelsen også, i form av at vi faktisk ikke vet hva som har skjedd. Og det satte nok en sånn ekstra spiss på alt. Litt sånn at det kryper nedover ryggen på det. Og ikke minst kanskje det der, er det noe vi kjenner? Hva er det som har skjedd her? Er det noe vi på en måte, noe vi burde vært redde for alle sammen? Ikke sant? Det er litt sånn. Elise Landa er venninna til Tina Jørgensen. De siste gangene hun møter Tina, føler hun at det er noe venninna grubler på. Hvem var hun sammen med, og hva drev hun egentlig med da? Det tror jeg veldig mange av oss, eller ingen av oss vet egentlig sånn i utgangspunktet, fordi hun delte nok ikke så mye. I denne serien skal vi gå i Tina sine fotspor den siste kvelden hun ble sett i livet. Vi skal se på de mistenkte, både de sannsynlige og usannsynlige. Og ikke minst skal vi få en oversikt over hva politiet gjorde og ikke gjorde i løpet av etterforskningen. Det virker som ting er ute av kontroll. Altså det er ikke listeført, og en har rett og slett ikke oversikt. Så det er jo det er ikke bra, dette. For å forstå hva som skjedde, må vi vite hvem Tina Jørgensen var, og hvilket liv hun levde. Politiet er nå sikre på at det var den savnede Tina Jørgensen som ble funnet. Da Tina Jørgensen ble begravet, filmet politiet alle de fremmøtte, i tillegg til at de noterte ned registreringsnummer på bilene. Tina Jørgensens bil blir nå undersøkt av kriminalteknikere. Google blir jo helt full. Det blir jo proppa full. Så med, ikke sant, hvor mange bilder, sånne bilder er det av henne der ute da? Det må jo være 5000 varianter av det, og det er det samme fæle bildet. Elise Landa er en av Tina Jørgensen sine mange venner som vil at inntrykket av Tina skal være noe mer enn et bilde med dårlig oppløsning. For om du har lest eller hørt om Tina Jørgensen før, så er det ett bilde du sannsynligvis har sett som dukker opp hver gang. Det er det bildet Elise snakker om. Det er et passbilde av en ung jente med lyst hår. Håret er trukket bakover sånn at ørene syns. Sannsynligvis i en hestehale. Hun ser litt i siden for kamera og har et Mona Lisa-aktig smil om munnen. For meg er hun ikke sånn som hun er på det bildet. Overhodet ikke, og det viser ikke hvordan hun var. Hun var en vakker, vakker jente med hvite krøller, så langt, langt, langt hår. På bildet har Tina på seg ei skjorte med en genser utenpå. De hvite skjortesnippene stikker opp fra den svarte genseren. Men lenge før dette bildet, så hun frosset fast i tiden, var Tina bare ei vanlig jente med mange venner og aktiviteter. Det var mye liv i Tina. Alt var mye liv i Tina. Det er vel egentlig det jeg husker best. At hun virket veldig gøyal, liksom, når vi var små. Katrine Sønneland møter Tina Jørgensen sommerferien før begge skal begynne på skolen. De leker i lag hver dag på Rossfjord camping i Lyngdal, der begge familiene har campingvogn. De gode sommerminnene fra Lyngdal skal senere få et tragisk og dramatisk skjær. Men det er det ingen som vet på dette tidspunktet mot slutten av 1980-tallet. Det første var vel egentlig når hun kom til oss, det var jo sånn camping, så da hadde vi jo sånn
teppe, så alt sand går gjennom. Vi skulle ikke liksom gjøre noe rent der. Da var det campinglivet, så jeg skulle komme inn og bare sånn, det var sånn lite, og hvordan dere har, liksom, på en måte. For de hadde jo litt sånn større, og de støvsukte, og liksom var litt mer påpasselige på sånne ting, da. Tina og Katrine er sommervenninne. Når det regner, spiller de kort, og når det er sol, eter de gjerne frukost i lag hos den som våkner sist. Og så springer de ut i verden. Så da var det jo oppe i kiosken. Det var en sånn kiosk der som kjøpte alt sånn Mr. Freeze. Så var det jo å springe ned til enten på stranden eller på lekeplassen når vi var små. Da vi ble litt eldre, så var det jo også selvfølgelig litt kjekt å gå der så alle gutter var, og liksom der så det skjedde noe og sånne ting. Da så ble vi jo kjent med en del denne etter hvert, da, når vi ble det eldre vi ble. Men da Tina er rundt 12 år, skjer det noe dramatisk. Jeg husker jeg gleder meg til å reise ned og treffe Tina. Fordi jeg hadde reist, jeg vet ikke om jeg reiste hjem, eller om jeg skulle i hvert fall ned og jeg skulle ned og treffe henne, da. Så ringte hun meg og sa at hun var i Kyllingdal, for søsteren var død. Og jeg husker jeg reagerte sånn flåset med å liksom slutte tull, liksom. Var jo elleve, så jeg hadde jo ikke tullet om det. Så jeg, nei, selvfølgelig hadde du ikke det. Så jeg husker jeg var ganske sjokkert over, for det var jo ei som, jeg husker Tina satt veldig høyt. Hun var jo, så jo veldig opp til søsteren. Tinas 7 år eldre søster Annelien blir funnet død, sittende i sengen hjemme hos seg selv. Dødsårsaken blir fastslått til å være en uheldig blanding av smertestillende tabletter og astmamedisin. Søstra sin død preger Tina. Tina sleit med å snakke om følelser og vanskelige ting. Da Elise Landa begynner i Tina sin klasse, like før de startet på ungdomsskolen, blir de to fort venner. Det tar likevel lang tid før hun får vite at Tina har hatt en søster. For Tina snakket lite om Annelien. Familie, det betydde veldig, veldig mye. Derfor så ble hun jo, når dette skjedde og ingen ville snakke om det, så ble hun jo enda mer lokka i det å fortelle, kanskje, om hvordan ting var. Selv om Tina er litt lukka, blir de to nære venner. De er nysgjerrige og sugne på alt livet har å by på, men har klare grenser hjemmefra. Vi hadde veldig strengt hjemme, begge to, med innetider og sånn. De andre hadde ikke så mye det. Vi hadde nok en sånn fellesskap der, i form av at vi begge to måtte inn mye før enn de andre, så det var fint å være to. Så derfor så var det enda gøyere, da, å være lenge, lenge, lenge ute, når ingen voksne var i nærheten. Men det er ikke så farlig med strenge innetider, når verden plutselig kan komme inn i stova gjennom nye og spennende TV-kanaler. Altså, det hadde ikke vi andre. Vi hadde ikke TV3. Og det å se på TV3, og sånn utenlands-TV, det var jo helt magisk. Og TV3 var liksom utenlands-TV, fordi de hadde så mye kjøpt inn sånne andre serier som ikke gikk på NRK, som vi andre vokste opp med. Så TV3, det var jo da wrestling. Og det handlet jo også om skuespill, ikke sant? Og der, altså hun, det satt vi og så på da i skolen. Det var jo det beste hun visste. Hva het han der? Hulk Hogan? Eller hva? Ja, det der som bare hopper opp, ikke sant? I menn i underbukser med svære muskler og langt hår og bart. Og det er helt utrolig. Men wrestling var det Tinas store greie. Tina treffer han vi i denne serien kommer til å kalle kjæresten, men så går på videregående. Elise mener at utkledning, wrestling og valg av kjæreste nok henger sammen. Jeg husker veldig godt at Tina traff kjæresten sin. Han var jo også en sånn som skilte seg litt ut, da, i form av utseende og type.
Så når hun da kom med kjæresten sin der, så hadde jo han langt hår da. Og han var jo litt rånet da. Så vi, og jeg husker jeg også tenkte det bare litt sånn, nei, men Tina da, er det, nå har du dratt hjem en sånn råner, liksom, sånn skikkelig bilråner. Men så vet jeg jo at Tina elsket jo bil, og elsket jo råning. Altså det var jo helt supert. Og jeg tenker tilbake til wrestling da, så er jeg ikke sikkert det er så veldig langt fra rånegreien til wrestling og det fargerike der med hvordan hun utforsket de tingene. Så han var jo også sånn avslappet i klestilen, og det var skinnjakke og litt mer sånn rånestil kanskje enn det miljøet vi var i. Men han viste seg jo å være en veldig, veldig snill type da. Og det var jo, for det, sånn, Tina var jo snill igjen, helt gjennom i sjela si. Og det var, hun elsket jo gamle folk, hun elsket små barn, hun elsket, altså hun elsket alle mennesker. Ikke helt overraskende går Tina på helsefag. Hun var super nysgjerrig og snakket med alle. Så det at hun på en måte traff også en som var veldig, veldig snill, og at det var viktig for henne, at de hun var sammen med var snille, det satt hun veldig, veldig høyt. Så han var jo gjennom snill, han også, akkurat sånn som hun. Når Tina ikke er med kjæresten eller andre veninner, er en av Tina og Elise sine favorittplasser bussterminalen i Stavanger sentrum. Der kjøper de en og en sigarett i 5 kroner stykk, og kaffe til de andre, mer slitne typerne som henger rundt i sentrum. Det var det om å sitte på de sånne der stålbenker med sånn, som på en måte vannet kan renne gjennom. Så i stedet for å sitte der rumpa skal være, så satte vi jo selvfølgelig oppå der. Altså hadde vi beina der rumpa skulle være, så altså, satte vi oppå nakkestøttet liksom. Satte vi oppå der, og så spanderte vi kaffe og røyk på de alkisene vi traff på hjørnet der, på en måte. Så det var nok også litt sånn der som vi drev på med i helgene, som foreldrene våre nok tenkte at det er sånn, hva er det de driver med? Har de? Jeg husker mamma ringte og spurte om vi hadde begynt med narkotika. Vi hadde ikke begynt med narkotika. Og de to jentene blir tatt godt imot av de faste på bussterminalen. Og de elsket, vet du, de elsket det. Ja, kommer det to jenter, vet du, på ja, 17, som på en måte tenker at det er super, det beste er å tilbringe fredagskvelden på bussterminalen og spandere kaffe på deg som ikke har penger til å kjøpe kaffe selv, da. Så det satte de stor pris på. Så det var mye gode samtaler. Tina sine foreldre skiller seg, og Tina bor derfor en periode hjemme hos foreldrene til kjæresten, mens hun fortsatt går på videregående. Så får hun leie en leilighet som far til kjæresten eier på Grasholmen, en liten øy rett utenfor Stavanger sentrum. Hun får leie leiligheten billig mot at hun skal vaske og rydde andre leiligheter i samme bygg. Samtidig jobber hun på Vågedalen sykehjem i lag med Anne Berge, som hun også blir nær venninna med. Vi kunne sitte på trappen bak på jobben og snakke om alvorlige ting, og ting som vi syntes var vanskelig å oppleve det. Og så kunne hun bare, ok, nå er pausen slutt, og så gikk vi inn, og så smilte hun og later som ingenting. Og det beundrer jeg egentlig litt for at faktisk går an, fordi at jeg har ikke noe pokerfjes, jeg klarer ikke å skjule hvordan jeg har det, så at hun klarte det, det synes jeg var... Jeg synes hun var litt heldig, for da klarer du på en måte å legge vekk det vonde, og så klarer du bare å gå inn i en ny situasjon og bare smile og late som ingenting, men egentlig gå rundt og ha det vondt inni. For store søstre Annelien sin død preger fortsatt Tina. Hun hadde tunge, veldig tunge dager, og det kom stadig opp i dette med søsteren, og spesielt når det nærmte seg kanskje at det var et år siden, eller årsdagen for at hun døde. Vi var på graven og skiktet, og det var et kapittel som var utrolig vanskelig for henne. Og denne skilsmissen også til foreldrene også, som 18-åring, eller som, når vi ble kjent, så er jo det ganske vanskelig, tross for at vi er store og kanskje føles voksne, så er du barn likevel, og det å se at foreldrene går videre eller ikke går videre, sant? Det er ikke bare. Så hun kunne
Så hun var liksom, enten så var hun veldig smilende, eller så var hun veldig, hadde hun disse tunge dagene hvor hun egentlig ikke hadde lyst til å gjøre så mye, men da var hun ikke så veldig sosiale heller. Så da, det var ikke alltid at jeg fikk så mye med meg av det. Anne Berge begynner på sykepleierutdanning og flytter til Arendal høsten 2000. Der får hun seg en kjæreste, og derfor blir det mindre tid i lag med Tina. Men en dag Anne er i Stavanger, kommer Tina på døren med en gave. For Anne har nettopp hatt bursdag. Anne vet ikke at dette blir den siste gangen hun ser Tina. Jeg synes jo ikke det var så veldig viktig med denne gaven, men det var det for hun, så hun preste litt på at hun måtte komme og bare levere den gaven, for da hadde hun kjøpt den. Og hun var veldig flink å gi gaver. Vi fikk alltid gaver til jul, og veldig, veldig oppmerksom på sånne ting. Mm. Den gangen fikk jeg et håndkle og et fat, men til jul så fikk hun som regel smykker, for hun hadde en venninne som jobbet på en smykkebutikk på Kvadrat. Om en veke kommer venninna til å forsvinne sporløst. Men nå kommer Tina inn i gangen og går opp trappa. Jeg ser at hun kom opp og hadde utslept hår og ga meg denne gaven og sa liksom, Anne, jeg hadde jo kjøpt den til deg, nå hadde jeg bare lyst til å gi den til deg, og så får vi treffes en annen dag. Ja. Det er liksom sånne bilder, sånn senere stående der. Det varte ikke så veldig lenge. Hun var bare innom i døra og leverte den, og så gikk hun igjen. Og det var en ting som jeg har tenkt litt på etterkant, for det var et eller annet med henne den gangen, men jeg tok det mer personlig og tenkte at ok, hun er bare litt sur på meg, fordi at jeg ikke var så veldig opptatt av denne gaven, at det var ikke så viktig for meg å treffe henne akkurat der og da. Etter nok en arbeidsveke er det blitt fredag 22. september i år 2000, og helgi kan endelig starte. Tina stikker innom sommervenninna Katrine Sønneland for å få fiksa på håret før hun skal ut på lørdagen. Hun kom til meg dagen før, for hun skulle på firmafest med kjæresten. Og så hadde jeg, begge meg og hun hadde jo, har jo alltid hatt krøller, litt samme type hår. Så da skulle vi jo, så hadde jeg jo en sånn rettetang som jeg hadde kjøpt, for dette med, jeg synes jo det var veldig fint med stritt hår. Så hun skulle komme til meg og skulle strette håret. Så jeg tok jo, liksom, satt jo og snakket om hva vi skulle gjøre i morgen, og liksom, jeg skulle også ut med han som jeg var sammen med i den tiden. Så vi skulle jo egentlig treffes gjerne på den, på den natten, da, på lørdagen. Etter de hadde vært ferdige med firmafesten, og liksom, eller der hun var da. Katrine har bursdag på søndag, så de to avtaler at de uansett skal møtes da, i tilfelle de ikke finner hverandre om lørdagsnatten. For september i Stavanger har vært uvanlig varm, sånn at sommeren har fått en skikkelig forlengelse med utepils og lange kvelder med masse folk ute. Det blir lørdag 23. september. Tina har nyrettet hår og glir rett inn i motebildet denne høsten, med lang skinnfrakk, miniskjørt og svarte platåsandaler. Over skuldre har hun en lite svart veske. Og denne kvelden her så er hun med kjæresten sin, som er invitert på en innflytningsfest i Vesselsgata, som ligger en liten kilometer fra Stavanger sentrum. Erlend Frafjord har skrevet bok om Tina-saken, og er kanskje den som kjenner historien best. Festen i Vesselsgata blir utgangspunkt for en kveld som skal bli gransket igjen og igjen. De blir der utover denne lørdagskvelden, før de litt før midnatt bestemmer seg for å gå videre ned til Stavanger sentrum. Etter hvert havner gjengen på puben Jenks på Havni i Stavanger. Og der er stemningen god, lenge, helt til kjæresten har en følelse av at det er en annen mann som bøyer seg over Tina og gir henne et kyss. Så han blir veldig sint. Den gode stemningen snur plutselig. Tina nekter for å bli kysset av en annen mann,
men kjæresten er overbevist om hva han har sett. Tina begynner å grine og ber kjæresten om å peke ut da noe angivelig skal kysse. Hun får støtte fra en av vennene til kjæresten, men det hjelper ikke. Han er sint og stikker fra Jenks. Tina og en venn av kjæresten de bestemmer seg etter hvert for å gå ut for å se hvor det har blitt av han. De går litt ut på gata og litt rundt på fortauet der. Veldig mye folk. Tett menneskemulder. Og etter kort tid så finner de igjen kjæresten en 30-40 meter nærmere torget i Stavanger ved noe som heter Hansenhjørnet. De blir stående og prate i lag, alle tre, til vennen bestemmer seg for å gå hjem. Så Tina og kjæresten de blir stående igjen ved Hansenhjørnet og snakker og diskuterer. Men der er folk som kjenner dem, som går forbi der og spør om de ikke skal bli med videre på en nattklubb. Og da sier Tina til den ene at bare vent litt, vi står og diskuterer noe, vi kommer etter hvert. Kjæresten forteller senere i avhør at stemningen forblir dårlig. Tina går fra han og krysser over gata. Han føler henne med blikket og går sakte etter henne på andre siden. Helt til hun forsvinner i menneskemylderet. Og så er hun vekke. Før du hører videre, så vil jeg tipse deg om en annen serie som du finner her i Svarttrost Dukk. I 2016 dukker det opp en kvinne i Arendal. Hun forteller at hun er kirurg og vil gjøre alt hun kan for å hjelpe. Jeg fikk jo da snapper daglig av henne på sykehus i legefrakk. Men noe skurrer. For hvem er hun egentlig? Men har du hørt om lurelegen? Det er noen som bruker ufattelig mange timer bare for å gjøre livet vårt surt. I årevis har hun lurt menneskene rundt seg. For penger, for dyr og nå som lege. Jeg lå i fosterstilling i mange kvelder. Jeg blir litt sånn mindfucked. Er det egentlig synd i ho, eller er det synd i oss? Men så bestemmer offerne seg for å kjempe imot. Det ble opprettet flere Facebook-sider, og folk begynte jo å samarbeide. Vi åpnet et vepsebol av helt absurde ting. Hva er dette her? Hør Operasjon Charlie i Svarttrost-dokk. Tilbake til episoden. Kjæresten velger å ta kvelden etter at han mistet Tina av syne. Han forteller senere i et avhør at han valgte å gå hjem til Tina for å se om hun var der. For å komme til leiligheten til Tina på Grasholmen, må du gå over bybruet. Vel over bruet kommer du først til den litt større øyen Sørlyst. Derifra svinger du ned en avsides og mørk bakke. I enden av denne bakken ser du rett på Grasholmen og huset der Tina bor. Fra Stavanger sentrum til leiligheten hennes er det ca. 3 kilometer, og det tekker litt over en halvtime å gå. Og det er denne vegen Tina sin kjæreste nå går. Han er full, han går sent, og han kommer ikke ut på Grasholmen før nærmere 3 denne kvelden her. Han går da ned til leiligheten til Tina for å se om hun har kommet hjem. Han har ikke nøkkel til Tinas leilighet. Så han bryter opp en sånn barnesikring på et av soveromsvinduene og klarer å presse seg inn der og komme seg inn i leiligheten. Han har også mobiltelefonen sin liggende i Tinas leilighet. Så når han ser at hun ikke er der, så begynner han å ringe til henne flere ganger. Han får ikke svar. Siste gangen han ringer er 9:09. Etter hvert så går han og legger seg. Neste dag våkner kjæresten til en tom leilighet. Det er ingen tegn til Tina, og hun har heller ikke svart på telefonen. Dette er helt ulikt henne, for hun har alltid mobilen på og svarer raskt. Fortsatt så er ikke Tina kommet, og utover hele den dagen så ringer han over 40 ganger på mobilen for å prøve å finne ut hvor hun er.
Og en av de første kjæresten ringer til Katrine Sønneland. Hun som rettet håret til Tina 2 dager tidligere. Hun har bursdag denne dagen og venter på at Tina skal komme. Vi hadde jo avtalt at hun skulle komme bort til meg. Hun hadde jo kjøpt på sang og liksom... Så vi hadde jo en avtale at vi går ut, vi skulle egentlig treffes på, som sagt, på lørdagen. Men det gjorde vi ikke, så jeg tenkte, ja, da kom hun til meg i dagen etterpå da. For det var jo noe vi gjorde. Men så fikk jeg en telefon først fra kjæresten, hvor han var litt ifra seg og... spurte hvor er Tina, liksom, er hos deg? Så sa jeg, nei, har det skjedd noe? Og så var det jo det at de hadde kranglet litt, eller noe sånt, og så hadde de gått hver for sitt, eller hver for seg. Hun hadde... de hadde i hvert fall mistet kontakten. Og så snakket jeg også med mora. Hun også ringte og spurte om hun er der. Du må gi beskjed hvis hun er der, ikke liksom, sant? Så da begynte jeg å kjenne at jeg ble litt nervøs, for hun hadde jo i hvert fall ringt. For jeg har liksom aldri opplevd at Tina ikke ringte hvis hun skulle ringe, eller at jeg kjente på at ja, hun ringer nok, eller sånn og sånn. Men jeg kjente at jeg ble... tenkte, hvor i all verden er hun henne? Hun har jo ikke stått på narspill, eller nei, hun har jo kjørt det alene, eller liksom sant, at du... Tankene begynner å svive, ikke sant? Og jeg husker at det... tenkte jo ikke akkurat så mye bursdag min den dagen. Så det ble jo at du... at vi ringte rundt, og jeg ringte henne, og det var... Fikk ikke tagene. Venninna fra Vågedalen sykehjem, Anne Berge, har hatt mobilen avskrudd nesten hele helgen, og vet derfor ingenting om at Tina er vekke. Så derfor så fikk jeg ikke beskjed før langt ut på dagen, på søndagen. Men når jeg fikk vite det, så dro jeg rett over til Grasholmen, og gikk bort til leiligheten til Tina, og var der med de andre som satt der allerede. Kjæresten til Tina er der, og mor hans, noen venner og flere venninner av Tina. Det som sitter igjen, det er egentlig ikke så mye hvem som var der den dagen, men det var mest hvordan kjæresten reagerte, for leiligheten til Tina var sånn at du så liksom opp mot bybrua, der du kjører ned til Sjøløst og Grasholmen. Og hver gang det kom noen kjørende eller gående ned, så hvordan han reiste seg opp og reagerte opp, ville se om det var hun som kom og gikk ut på terrassen. Og det er noe som har... Det er også sånne ting som jeg husker veldig godt, hvordan han var, hvordan han hadde det og hvordan han oppførte seg. Han er jo en ganske rolig person i utgangspunktet, litt sånn beskjeden type, så sånn som jeg kjente han, for jeg kjente han jo ikke så veldig godt, men han virket veldig urolig, altså at han var bekymret og redd og lei seg, og fant ikke helt roen, og klarte liksom ikke å sitte ned, og bare, det var en, hele stemningen i leiligheten var helt spesiell. Det var en merkelig seanse egentlig, å være der, og bare sitte der, og ikke vite, og bare følge med, og kikke på medier, og se, liksom, står det noe? Etter å ha ventet hele dagen, går de for kjæresten til politiet for å melde og sakne, forteller Erlend Frafjord. Da sier han at han var ute med kjæresten sin kvelden i forveien. De hadde kranglet godt vær til sitt på byen, og etter det så har han ikke sett noe mer til nå. Men politiet er ikke like stresset. Vi får jo veldig mye saknemeldinger. Det er jo ikke bare 1 og 2, men det kan være mange hundre år, og mange av de er sånn forsvunnet og vettsforsvinner og kommer tilbake igjen. Odd Tveit Jørgensen er seksjonsleier ved politiet i Stavanger. Han er på jobb denne dagen da saknemeldingen kommer inn. Det kan være barnevernsbarn og alt mulig sånn som forsvinner og vekker noen dager. Men er det saker som vi ser at det kan ha et mer tyngre innhold, så starter vi en etterforskning ofte da med etterretning for å se om vi har informasjon om disse personene på, så vil det ofte komme inn mer opplysninger, og så vil de jobbe videre ut i fortid og prøve å identifisere hvor vedkommende kan være.
Og da henter vi jo ofte ut informasjon fra banker, fra telefonlogger og alt mulig. Politimannen som tek imot kjæresten prøver å berolige med at Tina sikkert har overnatta hos ei venninne, og at hun sikkert snart dukker opp. Uten at det får kjæresten og vennene til å føle seg noe bedre denne søndagen. Mandagen etter at Tina forsvinner, står det ingenting i lokalavisa Stavanger Aftenblad. Men dagen etter er det en liten notis om at 20 år gamle Tina Jørgensen er savna etter en tur på byen, og at kjæresten er bekymra. Først 4 dager etter at hun forsvinner, begynner politiet å gjøre søk i havnebassenget og på land i Stavanger sentrum. Etterforskningsleder Odd Tveit Jørgensen velger å gå bredt ut for å prøve å finne Tina. Jeg var etterforsker og ble satt til å jobbe med savnesaken. Og var med på leteaksjon, var med og oppsøkte adresser som vi jobbet ut fra etterretning. Var med og tok avhør og gjorde alt det som vi gjør rundt en savnesak for å prøve å finne vedkommende. Og vi jobbet jo etter mange hypoteser. Hva som kunne ha skjedd, det kunne vært ulykker, det kunne vært selvforskyldt. Det kunne vært at du var tatt liv av. Altså, det var mange hypoteser vi måtte jobbe etter. Både frivillige organisasjoner og venner begynner å lete etter Tina. Anne Berge deltaker, men syns det er vanskelig. Første gang vi var der, da gikk vi rundt på Grasholmen, der hun bodde. Da gikk vi, var Røde Kors, tror jeg det var. Det var noen som instruerte oss på hvordan vi skulle gå, hvor tett vi skulle gå, hva vi skulle se etter. Og så var det liksom å gå meter for meter fremover og være obs på det som var nede på bakken og gå og lete. Og den gangen, det var den første gangen, og da går du liksom sånn med hjertet i halsen, og du veldig sånn blandet følelser, for på en måte så har du lyst til å finne noe, samtidig så har du egentlig ikke lyst til å finne noe. Anne orker bare å være med og lete et par ganger. Det blir for mye. Andre gangen da gikk vi litt mer i mot Stavanger Øst, husker jeg, og da gikk vi liksom ned langs sjøen, der er det en del industribygg, og så plutselig så kom der en telefon fra noen som hadde hørt at en båt ute på sjøen hadde funnet noe svart. Og vi visste jo at Tina hadde på seg den svarte jakken og forsvant. Og da fikk vi hjertet i halsen og bare, nå har de funnet på sjøen, dette er... Men så viser det seg at det var bare en plastiksekk. Men med den følelsen når du liksom fikk vite, ok, nå har de funnet noe, og så... Og så gå og vente og ikke få vite, for ting tar jo tid når det er sånne saker. Og nei, det var noen lange minutter før vi fikk svar. Elise Lande, som har flyttet til Larvik, har satt værfast på Torp flyplass, der det er tett tåke. Når hun kommer til Stavanger, slutter hun seg til leteaksjonen som pågår. Det er veldig grått og trist, som det jo er i Stavanger på den tiden av året. Men vi var veldig gira i starten på at det kanskje, liksom det følte mening å gjøre noe, og at vi kanskje kom til faktisk til å finne henne, på en måte. Men så husker jeg at det bare forsvant mer og mer, da. Etter dagene som på en måte gikk og sånn, så ble det jo verre og verre å holde den troen oppe, på en måte. Så... Men jeg husker veldig godt av disse menneskene som sto med sånne kart, og de som skulle peke ut hvor du skulle gå, og hvem som skulle gå hvor, og sånn. Anne Berge blir avhørt av politiet. De ringte meg etter noen dager. Jeg synes faktisk det tok litt lang tid. Og telefonlogen min, det husker jeg spesielt godt når de ringte meg og spurte om telefonlogen, for det var jo ikke så... Altså, systemene var jo ikke så oppdaterte sånn som i dag, at det ikke er så kjapt sikkert å finne frem til alt. Men da ringte de og gikk gjennom på telefonen med meg login på hvem jeg hadde ringt til, og hadde liksom nummerne foran seg og spurte hvem det var, og liksom spurte. Men jeg var jo inne til avhør. Ikke så lenge etterpå, men det gikk nok noen dager før jeg kom inn. Den er første gangen. Etter hvert begynner politiet å få en oversikt over kvelden. Hva Tina har gjort, hvem hun var med, og ikke minst bevegelsene henne da natten hun forsvann. For Tina blir fanget opp av et overvåkningskamera ved torget. Erlend Frafjord forklarer. Da er klokka litt over 22:30 om natten,
Og rundt klokka 1:30, da er det en som kjenner Tina godt, som ser at hun står og snakker med en mann, eller en ung mann, utenfor Burger King, som ligger på torget i Stavanger. Da er klokka rundt 1:30. Og det er den siste sikre observasjonen av Tina i sentrum denne kvelden. Etter dette vet politiet fint lite. Flere vittner rapporterer at de har sett en kvinne som ligner på Tina gå over bybrua med sko i hånden i 2-tiden om natten. Men politiet kan ikke stole på at dette faktisk er Tina. Og en teori overskygger det meste annet. Kan hun ha tatt sitt eget liv? Venner og kollegaer har nevnt at Tina har virket litt nedstemt den siste tiden, og i Tina sine private ting har politiet funnet en del mørke tekster. Døden er en mann som kommer og tar dine nærmeste vekk. Døden er en mann som elsker å pine og plage både de som blir og de som går. Døden er et rastløst skjelett som ondskapen har tatt bolig i. Døden er en mann med en sløv ljå for at han skal skade dem. Han hogger og risper. Det var en av hypotesene som vi jobbet ut ifra. Når vi fikk tips om plasser å kunne være, så måtte vi reise ut og sjekke ut, for hvis det var en frivillig forsvinning. Så alle muligheter ble holdt åpne i en sånn fase. Dette kan være grunnen til at færre har blitt avhørt i saken, siden Tina sin forsvinning i utgangspunktet ikke har blitt betraktet som en kriminalsak. I løpet av de 5 ukene hun har vært saknet, har det vært et voldsomt regnvær i Stavanger, noe som kan ha vasket vekk mange mulige spor. Etter hvert så tonet saken ut på grunn av at vi hadde mindre å gå på, og det ble jobbet i mindre grad. Saken tonet ut hos politiet, men ikke hos familien. De leier inn en privat etterforsker fordi de mener politiet ikke gjør nok for å finne Tina. Familien er på ingen måte enig i teorien om at Tina har tatt sitt eget liv, og er villig til å sjekke ut alle muligheter. Så både tips fra synske og fra folk som mener de har sett Tina på ulike plasser blir fulgt opp. De frivillige søkene fortsetter ut av neste måned, men politiet avslutter sine søk etter bare få dager. Politiavdelingssjef Torbjørn Knudsen sier at politiet ikke kan gå manngard over hele Nord-Jæren. Det blir ren gjetning å lete mer etter Tina. Og akkurat dette blir avgjørende for politiet. For Tina er virkelig sporløst forsvunnet. Det har gått 5 uker. Politiet har ingen gode spor eller hint om hvor Tina kan ha blitt av. Det har blitt slutten av oktober, og godværsperioden i Stavanger har vært over en god stund. Tina er fortsatt vekke, men nå er det en annen sak som har fått mye oppmerksomhet. Kona til den lokale storentreprenøren Trygve Stangeland, en av Jærens rikeste menn, har nylig blitt brutalt ranet i heimen sin. Væpnet menn har dukket opp på døra etter å ha mottatt et tips om at Stangeland har 600 000 i kontanter i huset. Men entreprenøren er ikke hjemme når ranerne står på døra. Det viser seg at Trygve Stangeland, som ble kalt TS-en, han hadde dratt til Kanarieøyene et par dager før med alle disse pengene. I år 2000 er Erlend Frafjord ansatt som krimjournalist i Stavanger Aftenblad. I Norge har Halloween ikke helt fått fotfeste enda, men folk har hørt om det og vet at det kan dukke opp folk på døra. Hun åpner døra, og der står det 2 menn med finlandshetter og peker på noe med våpen og sier at de skal ned i seifen. Hun ler jo først da. Hun tenker at dette er jo en dårlig spøk. Altså det må ha en sammenheng med at det er Halloween på dette tidspunktet. Men så skjønner hun at det er alvor. De stormer inn i huset, bandt damene på ryggen med noen ledningsdumper, og truer seg til å bli vist vei til denne seifen som lå nede i kjelleren. Kona til TS-en, hun åpner seifen, og
der var jo alle disse pengene borte. Når ranerne ser at seifen er tom, skunder de seg ut av huset og hiver seg i bilen. Men samtidig klarer kona å sno seg ut av ledningene ranerne har bundet henne fast med, og hun får varsla sønnen som bor på andre siden av gata. Og det blir en biljakt bortover og ned over bakkene mot bordet. Der mister sønnen bilen av syne, og ranerne klarer å komme seg vekk. I det ellers åpne landskapet på Jæren finnes det nemlig en helt skjermet plass som er godt kjent i den kriminelle underverdenen. Parkeringsplassen utenfor Bore kyrkje, som ligger nesten 3 mil utenfor Stavanger sentrum. Plassen rett ved siden av den hvite trekyrkja fra 1800-tallet er rammet inn av en stor hekk og har ingen innsyn. Det er lett å svinge av og liten risiko for å bli sett, selv om parkeringsplassen ligger kloss inntil vegen. Og det er der ranerne dumper ransbilen. Det var mørkt der, det var litt avsides. Det var litt prostitusjon der, litt narkomane som var der. Så det var en kjent plass for kriminelle å gjemme seg litt vekk da. Hans Olav Frette er hundefører i Vest Stavanger politikammer. Han og en kollega er sendt ut for å lete etter våpenet som ble brukt under ranet kvelden før. Og da var Bore kirke en naturlig plass å starte på. Og vi saumfarte alt som var av murer, kirkegård, ut forbi kirkegården, ut på åkrene som ligger rundt der, og holdt på i mange timer. De søker med hundene en hel dag, men de gjør ingen funn. Noen sprøytespisser og litt gammelt tjuvgods gjemt i muren er det eneste hundene markerer på. Men så... Faken her hadde skjedd noe, sa jeg, for jeg kikket ned, ned på asfalt midt ut på parkeringsplassen. Der ser jeg en kum som nylig har vært åpnet, og grunnen til at jeg ser det er at det ikke er groa mose eller steiner i åpningen på den. For å være sikre så sjekker vi de andre kummene på parkeringsplassen. De var ikke åpnet, der var det fullt av mose og sånn. Det så var lang tid siden de hadde åpnet. Pine, det her er våpenet, sa jeg. Vi var bombesikre. De bøyger seg ned for å åpne låket, men de sitter for godt fast. Kyrkjetjeneren sin bord er heldigvis åpen, og der finner de det de trenger. Jeg hakka. Det er store hakka, og da går vi bort igjen, bort på parkeringen, setter den i hålet på den store, så den sånn store kom dette, og vipper opp lokket. Men det er ikke et ransvåpen som ligger i kummen. Det er et bilde som har brent seg inn i minnet mitt som du aldri kommer til å glemme når du snakker om det. Det var ikke noe våpen, det var... Vi så at det var en jente. Dette er Tina. Hvordan har Tina Jørgensen havnet i den kummen? Og hvem har lagt henne der? Nå starter jakta på gjerningsmannen. Hva skjedde med Tina er laget av Kristin Vesterheim og Line Alsaker i Fenomen. Klipp ved Tormod Brekke Øye. Lyddesign ved Hans Kristen Hyrve. Erlend Frafjord har bidratt med research og materiale fra boka da Tina ble drept. Arkivklipp er fra NRK, og ansvarlig redaktør i Svarttrost er Kari Hesthamar. Tinas mor og den tidligere kjæresten hennes har blitt spurt om å delta, men har takket nei.